Kjære landsmøte, jeg har vært så heldig å få lov til å jobbe med Oslos innspill til denne næringspolitiske plattformen, og synes utvalget og sentralstyrets resultat ble eksemplarisk. Senterpartiet viser med dette at det finnes et robust alternativ til regjeringens visjonsløse planer for landets økonomi og det grønne skiftet. Regjeringen legger opp til at det offentlige i beste fall skal være en passiv tilskuer, og i verste fall skal det være en bremsekloss for norske arbeidsplasser, bedrifter og reelle utslippskutt. Næringslivet må få lagspillere i regjeringskontorene om gode rammevilkår. Rammevilkår og ressurser for godt betalte jobber, handelsoverskudd og grønn vekst. For å få til dette må vi ha et avgiftssystem som er sosialt rettferdig, geografisk rettferdig og som minimerer karbonlekkasje. Karbonlekkasje er der man flytter produksjon fra ett sted der det er høye krav og avgifter på klimagasser til sted uten krav eller avgifter. Deretter selger produsenten produktet eller tjenesten tilbake med små eller ingen problemer. Det er opp til oss som vedtar miljøavgifter og miljøkrav å hindre slik karbonlekkasje. Som det står i den næringspolitiske plattformen, er EUs klimakvoter lagt frem som ett svar på karbonlekkasje. Det er greit, men dessverre ikke godt nok. Dette er et system preget av politisk hestehandel i Brussel og for lav pris. Dessuten er det komplett utilstrekkelig møte med karbonlekkasje til land utenfor EØS-området. Kjære landsmøte, jeg ønsker at Senterpartiet skal gå inn for å se på andre eller ytterligere løsninger for å begrense muligheten for karbonlekkasje. Dette skjer i en tid der vi vet at prisen på fossilkarbon må opp. Derfor har vi i Oslo lagt inn endringsforslag 65 til den næringspolitiske plattformen. Jeg gjentar, stem ja til endringsforslag 65. For siden når har skrivebordsløsninger fra Brussel vært godt nok for oss? Takk.